Halla folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen tilbake til Duel Masters Kayudo Showdown. Vi fortsetter på turneringen, vi er i finalen, let's go! Jeg er nervøs, ass. Det har vært kjipt å ta på noe, ass. Nå starter jeg med Tails, vær så snill, la meg starte da. Seriøst, det er noe spillet må er nødt til å ha imot meg, for jeg får aldri lov til å starte. Altså, pytti faen, ass, med mindre jeg velger selv om jeg har lyst til å starte like, liksom. Hva er det som skjer? Oi, oi, oi. Han bruker også, ja, kanskje alle sammen har brukt sånn der natur-slash-vanndekk. Jeg er litt usikker, jeg. Skal vi se. Legger deg i mana-zonen. Nei, opps. Jeg kan kalle frem, nei, men for faen det. Musikken i det spillet er egentlig ganske bra. Skal vi se, er det... Når den angriper, så er det flammekort vel, som må bli returnert tilbake på hånda. Er ikke det? Er det bare flammekort, eller er det noe annet? Fire creature... Åh, så er det natur da! Hvorfor måtte det være natur også? Fucking bitch! Fader, eller? Nei, det suger, ass. For faen knuste et skjold, men han angriper med den nå, så returnerer han den tilbake på hånda mi. Men jeg kan kalle den frem igjen og angriper med en gang, men han har jo den blokkeren som hjelper han akkurat nå. Ja, den kommer til å hjelpe noe så jævlig, den stained glass-driten der. Kunne jeg fått en natural snare, så hadde det passet jævlig bra. Please? Nei. Jeg tror vi gjør sånn. Kaller vi frem Bronze Arm Tribe, så vi får en ekstra mana. Han får knust veldig mange skjold i neste runde, ass. Han får knust 3 skjold. Fuck. Merkelig at ett kort skal hjelpe til å redde hele skiten, egentlig. Jeg kan selvfølgelig ikke ha flaks med noen natural snare heller. Please, gi meg en pause, for faen. Da tar vi frem Bronze Arm Tribe, og så tar vi Mana Nexus. Vi har en Mana Nexus i Mana-zonen også. Vi ser om det her kommer til å hjelpe oss, eller kanskje vi klarer å overleve en runde, men bedre enn det tror jeg ikke. Og så kommer jeg med en sånn i tillegg, da du må jo bare gnide inn. Åh, herregud, endelig! Natural Snare! Den kom litt for sent, men bedre sent enn aldri. Men jeg tror vi er fucked på grunn av den der svære greia han akkurat kalt fram. Ok, så han har da 3 monster han kan avslutte vårt med. Jeg får ikke drept, jeg får drept den ene av de. Jeg kan drepe den andre også. Men jeg utsetter egentlig bare det som er unngåelig her nå, egentlig. Vent, da må jeg se her nå. Ikke noe vits å kalle frem den der, for den får jeg ikke nok til uansett. Men vi kan kalle frem Bronze Arm Tribe. Plus kalle frem Burning Mane. Pluss en sånn en. Da utvikler vi Bronze Arm Tribe. Det er nesten det her jeg må gjøre nå, hvertfall. Hvis jeg kommer tilbake fra det her, så jeg tror ikke det kommer til å skje, ass. Akkurat nå så tror jeg bare utsetter det unngåelig, egentlig.
Han kommer til å kalle frem flere monstre nå også. Han kan i hvert fall trekke ett kort nå. Og hvis det er et monster som han kan angripe med, så sliter jeg. Selvfølgelig. Selvfølgelig skal du ha så flaks. Så han velger sikkert å knuse det siste skjoldet nå. Nei. Ok. Ja, det var jo litt rart da, for nå... Ja, ok. Du skal ikke gjøre det lett, nei. Jeg får drept den ene nå. Jeg får gjøre det her. Vent litt nå. Ja, jeg kan ikke gå tilbake. Fire mana. Ja, stemmer. Så har vi nok til å gjøre det her også. Det kan også funke. Hvis jeg da angriper den, så blir den tappa, og da får Duel Fighter Fang. For to, den er oppe i 10.000 nå, da den sikkert den har levet det, og da får jeg drept den der også. Da klarte vi å overleve en runde til. Jeg prøver så hardt å få et comeback her nå, men... bare håper. Vær snill å trekke en spell som ikke har noe med det her å gjøre nå. Ikke på et monster. Vet du, sånn faen fikk han, stemmer han fikk alle de, han trakk tilbake alle de monsteren fra mana-zonen han hadde. Stemmer. Ok, men får jeg drept den der nå? Det gjør jeg ikke. Jeg får knust de siste skjoldene hans, men det hjelper ikke. Åh, seriøst, jeg holder på å få til et sånt sykt bra comeback, og så klarer jeg det ikke. Fader ass, jeg holdt på å få til et så sykt bra comeback. Så ender det opp med å ikke gå. Fader, den suger ass. Er det en beastfolk, den her? Bare hvis du hadde vært beastfolk, så hadde jeg vært redda. Nå kunne jeg knust... Faen, hvorfor kunne ikke du bare gå da? Son of a bitch! Ja, det suger, ass. Nei, da knuser jeg bare de siste skjoldene hans, bare for å se hva han har. Hadde han en skjoldløser her, tror jeg. Det hadde han ikke. Fader, en sugde, ass. Jeg var så nære. Han måtte selvfølgelig ha et monster som var to... Den som kostet bare én mana. Faen, ass. Fuck deg. Fuck you, you stupid bitch. Nå skal jeg få lov til å starte, for nå er det jeg som velger. Jeg skal fadde meg starte for en gang skyld. Det sugde så jævlig, altså, at jeg skulle være så nære. Og få til et comeback. Jeg trodde det var over, men så var det liksom, teaset det meg litt med en comeback, og jeg bare, kanskje jeg klarer det? Nei. Selvfølgelig skal ikke du klare det, Tom. Så flaks skal ikke du ha. Kommer Steel Smasher. Sånn. Kaller frem Bronze Arm Tribe for en ekstra mana. Ikke han å blokke nå. Jeg burde ikke si noe, egentlig. For det skjer alltid det jeg ikke har lyst til at det skal skje. Det er bare flaksen min i et nøtteskal, egentlig. Kaller i hvert fall frem denne. Så får vi utviklet vår Bronze Arm Tribe i neste runde til Fight Your Duel Fang. Kommer den der en blokker. Som også kan angripe skjold. Bra at han ikke har bare vannmana nå da, så jeg kan... trikke han den ene monsteren hans for 6000 kraft. Og det har jeg sagt tidligere, og jeg sier det igjen, jeg skjønner ikke hvorfor motstanderen mine har det egentlig. De har en blokker eller et eller annet som krever, eller ikke krever da, men det er et pluss at du bare har en sivilisasjon i mana-zonen, liksom. Kan jeg gjøre det?
Jeg vet ikke hvorfor han valgte å blokke med den, da. Kommer det monster der igjen, ja? Hver gang den angriper, så mister du en mana, er det ikke det? Eller en mana går til hånda di eller noe? Kommer det fram to monster der. Og så velger han å offre den for å drepe den, ja, ok. Opsj! Liker ikke at du har så mange monster der ute nå. Nå skulle jeg hatt den der, hva heter den for noe? Den der burst shot eller noe, har vært nice at nå. Så Mana Nexus, hva er det jeg har i Mana Zone her? Har jeg en Shultløser eller et eller annet? Jeg har Dimension Gate. Jeg tror vi gjør det. Dimension Gate. Spørs om jeg kommer til å hjelpe vårt i siste stunden her da, men... i hvert fall det. Så kan vi fram denne. Vi kan kluse Shult, men da blokkerer den. At ikke er nødt til, jeg er ikke nødt til å drepe alle monsterene hans. Hovedfokuset mitt er jo selvfølgelig å vinne kampen, og da er det jo bare å få knust alle skjoldene hans og angripe han, liksom. Men noen ganger må du drepe litt monster også. Det er sikkert en som har en jævlig bra strategi på det spillet, liksom, at det fokuserer mest på bare å få blitt litt monsterene hans først, liksom, og så... Ja. Er det Man of Crisis han kommer nå? Det er det, vet du. Da mistet jeg mana. Tror jeg? Kan han frem den også. Og knust to skjold. Mister han også en mana. Eller han får en mana tilbake på hånda. Fikk en natural snare. Jeg tror vi skal kaste den, ja. Vi vil kvitte alle monsterene hans her. Gjør vi sånn. Ja, jeg tror vi gjør det, ja. Får ikke knust flere skjold. Men da gir han egentlig en ekstra runde til å få avsluttet, da. Jeg bryr meg ikke så veldig om Bronze Arm Tribe, egentlig. Vet du hva? Vi knuser de to siste, eller vi knuser to skjold. Altså, måtte han ha Natural Snare, da! Hva faen, hvorfor? Ah, du måtte fuck meg over nå! For jeg får knust et ekstra skjold, ikke sant? Ja. For det kunne du ikke Senpai Legends. Når du knuste et skjold. Du hadde en som kunne dobbeltbreake, og den knuste et skjold. Og det var Natural Snare eller Tarot Pit, så fikk du ikke knust det skjoldet du egentlig skulle ha. Men heldigvis i Shadow of the Code, og i det spillet her, så gjorde de at det stemmer ikke da, så det er bra. Men hva fader er det du... Jeg skal vinne den kampen her nå, hva er det du surer med? Du skal ikke få et jævla comeback nå. Ja, for nå dreper han den, og så får jeg ikke avsluttet. Jeg skulle ha knust skjoldet i stedet, ass. For nå må jeg knuse to skjold. Men hvis jeg kaller frem to monstre, så kan det gå. Faen, det ser ut som jeg taper den her også. Da blir jeg fur. Ok, hva? Nei, vet du, hva er det du er for noe? Er du beastfolk? Du er selvfølgelig ikke beastfolk. Sånn, og så har jeg fem mana ekstra. Da har jeg nok til å gjøre dette her. Ok, ikke komme noen blokker nå. Bare akseptere at jeg får den ene runden der, så kan vi, eller... virkelig kjempe ut i neste runde. Hvorfor skal han ha så flaks? Å, herregud. Dimension Gate. Nå skal jeg velge et eller annet her. Et monster som kan hjelpe meg. Hvilket monster er det som kan hjelpe meg med det her nå? Hvilket kort har jeg på hånda? Hvis jeg får en beastfolk. Ok, kan jeg få lov til å ha litt flaks nå? Vet du hva jeg har på? Vent litt nå, ok. Det her kan gå. Ok, du ser en del skjoldet der. Ok, det kan gå det her nå. Gjør sånn. Kan vi frem denne. Utvikler vi. Kan jeg også frem en sånn en, hvorfor ikke? Ok, vær så snill, ikke la den siste der være en skjoldløser nå. Ja, for der går vel det, bare han ikke har en skjoldløser. Han måtte ha flakk, for han trakk en blokker over, vet du. Det var akkurat det jeg sa at han ikke skulle gjøre. For det hadde vært det eneste som kunne redde han nå. Det spillet er seriøst imot meg, ass. Ok, ikke har noen skjoldløser her nå. Takk. Wow. Fuck you! Å, fy, de fader og intens det her skal være, ass.
Selvfølgelig valgte han å starte først. Men hvis han vinner den her nå, så er vi fucked. Men han har fordel med at han starter også, selvfølgelig, så... Jeg kan ikke ha kommet så langt og så tape, altså. Det kan jeg bare ikke akseptere. I just cannot accept that. Kan vi få en Burning Mane, for den får vi da utviklet i neste runde. Bronze Arm Tribe kommer ut. Nei, det var en jævlig intens duell, ass. Prøvde å få til et comeback der, han, duden, men det hadde jeg ikke tenkt å akseptere. I den får vi knust et skjold. Hvis han hadde hatt Bronze Arm Tribe... Nei, hvis han hadde hatt Naturals nede der, så vet jeg ikke hva jeg hadde gjort, ass. Han hadde fortsatt den der Stained Glass-greien jeg sier, da. Var det ikke han her som hadde denne? Håper at han ikke kommer ut med den. Knuser han et skjold. Scheisse. Da er det sånn. Får ut en ekstra Bark Whip. The Smasher, eller hva søren den het. Dreper vi Bronze Arm Tribe'en. Så jeg beholder litt av skjolda min her. Jeg skulle ha beholdt en av de Natural Snare-kortene, egentlig. Nå putter jeg begge to i mana-zonen, men kanskje jeg er heldig å ha en mana Nexus i skjolda mine, eller kanskje jeg trekker en. Ja, det passet veldig bra. Knuser et skjold. Kommer han ut med en blokker. Sånn. Vent da. Jo. Sånn. Kaller frem Elfex. Pluss Fearfang. Boom. Prøver å bli kvitt denne. Da blokkerer han selvfølgelig. Jeg tror det er viktig at jeg kommer ut med mange monster nå, så jeg får... Han har tre skjold igjen, har det ikke det? Jo. Nå har jeg fire monster, og han får ikke drept noen av de, så jeg kan vinne neste runde, med mindre han kommer med en blokker eller et eller annet nå. Pluss at han kan ha en skjoldløser. Så det er ikke over der enda, ass. Jeg føler at motstanderen min er mye vanskeligere nå enn det de har vært tidligere. Play. Selvfølgelig kommer jeg med en blokker. Nå er det bare 3000 da. Jeg fanger helt opp i 7000. Her da fikk vi mana Nexus, vet du. Jævlig nice. Da tar vi Natural Snare i skjolda. Enda mana Nexus også. Skal jeg kaste den nå, tror jeg. Jeg tror ikke jeg trenger monster, egentlig. Så jeg tror jeg bare tar og kaster den sånn en til. Sånn, da har vi 4 skjold. Skal vi prøve å bli kvitt den, tror jeg. Jeg får vel ikke avsluttet, så det er litt godt greit å bli kvitt den. Så vi kan få knust flere skjold. Der, så angriper vi med denne. Da blokkerer den. Får i hvert fall knust 2 skjold, da. Så det er sikkert Elfex i neste runde, for da bruker jeg en Steel Smasher til å drepe den. Ok, ikke noe, ikke ha flaks med noen skjoldløsere her nå. Takk skal du ha. Et par blokker her kan vi kanskje hjelpe den. Her nå. Men nå har jeg 2 skjold som jeg vet er skjoldløsere her nå. Så det hjelper veldig. Kommer med den. Jeg dreper den Elfexen min nå, tenker jeg. Det gjør nødt til. Enda en mana Nexus, holy shit. Nei, nå kaller jeg frem et monster her. I tilfelle så vi sikrer vår seieren her. Ikke noe skjoldløser, digg. Åh, fy fader, det her var close, ass. Fytti fader, den tappte jeg nesten.
Men vi vant. Å fy fader, det var en intens turnering, ass. Det var vanskelig. Congratulations, Tom. You've won the Tree Hugger Tourney. Your parents will be so proud. The tournament host, Mimi, said she wanted to meet the winner, so you should go talk to her. Before you do, here is your well-deserved prize. Also, please accept this super rare card from the Able Crushinator of Doom expansion, Fighter Duel Fang. Den har jeg fra før, men takk skal du ha. Da fikk vi den. Pluss et par pakker. Og en av de. Pluss en til. Så tre pakker vi fikk da, pluss et sånn spesialkort. Det var den jeg ikke hadde fra før. Det var vel den vi møtte på i... faen, det var helt enig. Han er den duden som passet på det der statuen eller sånt. Det var vel det monsteret her, tror jeg. Garkago Dragon. Det kommer jeg aldri til å huske, men greit nok. Det er, vet du, nice. Yes, folkens, da vant vi Treehugger-turneringa. Det var, fader meg, close. Det var en av de vanskeligste turneringene jeg noen gang har vært med i, tror jeg. Det var utrolig nærme, hvor vi var så langt unna med å tape der, altså. Flere av duellene. Men den siste duellen mot han, siste duden, var vanskelig, altså. Men vi vant heldigvis. Det er da slutten på den delen, folkens. I neste del så skal vi mest sannsynlig duellere mot Mimi. Men det tar vi da. Gjerne legge en like på det videoen der, hvis du likte å se på den. Gjerne også abonner. For på den måten kan jeg se deg i neste video / livestream. Ha det bra, folkens.